Men så har jag aldrig fel. Det är att fylla upp kommunkassan. Så jag har redan placerat den administrativt i regnskapsavdelningen. Och det är egentligen på många måter något av det samma Oslo kommun gör i en lite sån sofistikerad modell. I den förstånd att när vi utvecklar något så försöker vi att lägga igen något till byn som kanske ellers inte vill bli lagt igen. Igen så är det en som menar att vi lägger igen för lite, men vi försöker att lägga igen värdier som kanske en privat egendomsutvecklare och en som hade ägt detta privat inte ville lagt igen. Jag ska visa några exempel på det efteråt. Och de elementen som vi lägger igen är det inte säkert att kommunen faktiskt hade investerat i, hvis alla pengarna hade ramlat först ner i kommunkassen och så skulle ut igen. För när först har ramlat ner i kommunkassen så är det otroligt vanskligt att få de pengarna ut igen till något annat än skolor, äldreomsorg och ett eller annat. Det är väldigt vanskligt att få det till att komma ut med granitstein och gräs och parker och lite fontäner och sånt. Det är nästan omöjligt. Det är nästan omöjligt. Och det vi har varit upptatt av i havneväsendet, det är att i den grad vi då hoppas vi säljer egendomar och tar pengar in som alternativt kunde gå till kommunkassen, så försöker vi då i salgskontrakter och utvecklingskontrakter och lägga in kvaliteter i form av badestränder, badeland, parker, kvaliteter på springvann och fontäner och allt sånt som ellers en privat utbyggare kanske inte hade lagt in och som faktiskt är ganska vanskligt för en kommunal planlägger i reguleringsplan med rättföljebestämmelsen och få till. Det är faktiskt lättare mellan en privat aktör som säljer till en annan privat aktör och ingår en avtal som är privaträttsligt bindande. Och när det står att det ska vara granit där så ska det vara granit där. Hvis ikke så bryter du avtalen. En sån där rättföljebestämmelse om att det bör vara så bra som möjligt och så vidare är inte rätt och slett lika hanterlig. Så jag har stor tro på det, men det finns också andra metoder att fylla upp, vad ska vi säga, kommunekassens värdier på än att först ta cashen och så försöka få cashen tillbaka till de områdena som ska utvecklas. Det är klart att detta område här, de egendomarna som kommunen äger, som då så vitt jag grejer att finna ut från hemsidan deras att havnväsendet leier eller förpackar stora delar, de områdena har en betydlig salgsvärde eller förvaltningsvärde i en eller annan sammanhang. Hur man ska få kvärnet det in i det samma området, slik at ikke man tar verdien av dette området og så spasserer vekk og bruker et eller annet sted, det er krevende. Og i Oslo-området så har vi to eklatante eksempler på hvor forskjellig det kan bli. Og det ene er Fornebu, som er en katastrofe, teknisk gjennomføringsmessig, og det andre er Bjørvika, som på en måte kan godt være en plankatastrofe, jeg kommer tilbake til det, men som gjennomføringsmessig er en suksess. Forskjellen på det er at på Fornebu så ble alle tomtene solgt i praksis til eiendomsspekulanter og meglerfirmaer og så videre og så videre, som så tok ut 2 milliarder i verdier, puttet i egen lomme og lot på en måte resten av området ligge, slik at de som måtte kjøpe seg inn til høyere verdier og så videre og så videre og så videre. Og det ble da veldig vanskelig å presse på enda mer infrastrukturkostnader og kvalitetskostnader i det området når alle spekulantene hadde stukket av gårde med de 2 første milliardene. I Bjørvika så ble det gjort helt motsatt. Grunneierne inngikk en avtale, altså i det tilfellet Oslo Havn mye mer, inngikk en avtale med Oslo kommune at vi skal finansiere infrastruktur for 2 milliarder. Vi skal bygge kajfronter, vi skal bygge kajpromenader, vi skal bygge sandstrender, vi skal lage en kvalitet i de offentlige rom, og vi skal bygge dit med vatten og vatten og vatten. Og den avtalen gjør da at i og for seg området tåler og blir tilført, eller blir automatiskt tillfört både infrastruktur och kvaliteter som inte är så lätt att tillföra området när du har på något sätt stuckit av med alla pengarna i förkant. Därför står Fornebu nästan stille medan däremot Bjørvika exploderar och Fornebu var färdig reglerat, färdig såld och egentligen färdig till utbyggning för vi började i Bjørvika. Nu är Bjørvika halvfärdig. Fornebu var färdig holdt å si før vi begynte på 20-ålmen, og 20-ålmen går nå sluttstrek i løpet av året og neste år, og den henger og henger og henger. Fornebu er en helt flatt tomt med vann på alle sider. Det er bare å stavle opp byggen og så få det til, men det er en organisatorisk katastrofe.
Så det organisatoriske utrolig viktig, og det viktig at kommunen ikke blir så grådig på pengesiden og tjener penger på dette, at det I seg selv ødelegger for muligheten til å tilføre dette området verdier. Dette området kommer bare til å bli et praktområde for neste generasjon, hvis den merverdien som ligger I tomten blir reinvestert I tomten. Hvis noen tenker seg å ta den merverdien og legge ut av tomten, så kommer dette til å bli like dårlig som mye av det andre som ligger bak her. Skal se, gå på et eksempel. Tjuvholmen. Tjuvholmen, dette bildet av Tjuvholmen før vi startet. Beklager for de som ser, sitter bakerst, det bare å reise seg. Neida. Tjuvholmen på en måte en havneterminal med noen bygg. Og hvor det løpende aktivitet. Tjuvholmen ligner alt for mye på Torskholmen. Alt for mye på Torskholmen. Det en holme. Den full av bygg, full av aktivitet, full av interessenter, full av leietagere og full av konflikter. Og vi sa at det det første prosjektet vi går på. Og så utraderte vi alle avtalene, alle interessenter, på ulike måter, mer eller mindre lovlig. Men alt ble nullet. Alt ble nullet. Og så etter at vi visste at vi hadde alt nullet, så etablerte vi en konseptkonkurranse, som var på en måte, der tror jeg gir seg Petra enda med, som var en liten sånn nyskapning. Det var en liten snål konkurranse. Vi sa, hør her sånn, vi inviterer eiendomsutviklere, investorer og arkitekter og byplanleggere til å gå sammen og foreslå hvordan dette området skal se ut. Og den som har det beste forslaget skal få kjøpe hele området. Den som har det beste forslaget skal få kjøpe hele området. Det fanns ikke en plan, ikke en reguleringsplan, ingen idéer om hvordan dette skulle se ut. Det var bare på en måte en kaj på to sider. Lengden på kajen var dimensionert ut fra lengden på Fred Olsens båter på 50-tallet, for det var han som bygde kajen. Ellers så fanns det ingen idéer om hvordan dette skulle se ut. Og så var det på en måte da å finne løsninger som var fornuftige. Det som da skjedde var at Tjuvholmen ble transformert fra ett område av den karakter der, til denne karakteren her sånn. Dette bare en tegning av vinnerkonseptet. Som da en investorgruppe med Asplin Ram og Selvåg kom I mål med. Interessant nok, det var ikke det vinnerkonseptet som da Plan- og bygningsetaten støttet, var ikke det vinnerkonseptet som juryen støttet, var heller ikke det vinnerkonseptet som byrådet støttet, men det var det vinnerkonseptet som Oslo Havn og bystyret støttet. Men det var det som til syvende og sist vant. Og hvis dere går på Tjuvholmen I dag, utenfor Oslo, eller utenfor Aker Brygge, så vil dere se at det akkurat dette som blir realisert. Og det skyldes at den avtalen vi har med Tjuvholmen utvikling, den så tjukk. Den sier nøyaktig hva vi skal gjøre, hvordan dette skal se ut, fordi vi skal ha realisert det folk ville ha, nemlig denne løsningen her. Det var det de stemte for, og det skal de få. Konseptkonkurransen fikk da inn 8 tilbud fra ulike investorgrupper, og for å kunne levere inn tilbudet, så måtte du stille en bankgaranti på 500 millioner kroner. For hvis du ikke hadde 500 millioner kroner I cash, så visste vi at du ikke hadde anledning til å utvikle dette. Og dermed så unngikk vi hele Fornebu-problematikken, hvor de som overtok områdene var bare spekulanter som egentlig kjøpte dette for å selge videre. Vi måtte ha noen som virkelig ville utvikle det på egen bok. Og det fikk vi. Tjuvholmen på ferdig utbygd, 127.000 kvadratmeter. Det altså kvadratmetermessig like stort som det samlede området for havneplanen. Alt dette selvfølgelig nybygget, men hoveddelen var at nøkkelen I dette området var utleid, brukt, hadde aktiviteter og ble utradert. For å slippe noen til å tenke helt nytt hvordan dette kunne passe inn I bybildet, og hvordan det kunne utvikles, og hvordan det kunne bli I og for seg et område som startet prosessen med hele Fjordbyen. Og dette kickstarten på Fjordbyen, det Tjuvholmen. Så Tjuvholmen, når vi da startet I 2001-2002, så etter at man da hadde fått et konsept som man ville ha, så lagde man en reguleringsplan for det konseptet. Ikke motsatt, man lagde en reguleringsplan, for sånn burde det sikkert være, for det synes vi som sitter I plan- og bygningsetaten I kommunen synes fint, for det det beste vi har greid å lære på alle turene våre.
Det ble helt motsatt. De beste arkitektene som var mulig å få tak I, kom opp med forslag, og så valgte vi det beste forslaget, eller på en måte folk valgte det de var mest begeistret for, og så tok man det de var mest begeistret for, og lagde en reguleringsplan for det. Altså helt motsatt. Og så kan dere gå på kjolen en dag og se om dere synes det bra eller ikke. Det får hver enkelt vurdere. Jeg tror at de som synes det blitt for tett og trangt, de har ikke fått med seg at det må være tett og trangt. Og de som synes at området ekspanderte for mye, kommer til å komme til samme konklusjon som oss, nemlig at det egentlig et ganske passe ekspansjon på det gamle området som var der. Altså det blitt vesentlig større. Og utbyggingen har fulgt vinnerkonseptet, fulgt det helt. Det eneste som nytt, det det museet, som Astrup Fearnley museet, som da ferdig ved sjøen, og som åpnes I neste måned. Og det, vi skulle ha et museum der, men vi visste ikke helt utformingen, så det sto åpent. Så ble det en egen arkitektkonkurranse på det, som også jeg tror kommer til ettertid og blir sett på som rimelig vellykket. I forhold til økonomi, så var det slik at vi forhandlet en avtale for denne tomten med Asp Lindram, som sa at tomten verdt 900 millioner kroner. Og så sa vi at dere skal slippe med å betale 450 millioner kroner I cash. De øvrige 450 millionene skal dere da legge igjen I form av et kunstmuseum. Det vanskelig for noen å skrive ned at det kunstmuseet egentlig finansiert av Oslo Havn. Jeg ser Aftenposten sliter med det gang etter gang å skrive det. Lotte Sandberg greier ikke å skrive det at det liksom, egentlig kommer penger fra Anførstein, den grunnæren som heter Oslo Havn, eller fra Oslo kommune for den saks skyld. Det utsiktstårnet som kommer, det kommer fra en del av den gaven. Den badestranden som da på en måte ble en suksess I forrige uke, eller for 14 dager siden, penger som tatt av de 450 millionene. De springvannene og fontenene og elvene som dere ser I området tatt av de 450 millionene. Det vår måte å tilbakeføre verdier til tomten på. Hvis vi hadde tatt 900 millioner kroner og lagt inn I kommunekassen, så det helt utenkelig, sånn som Oslo kommunens økonomi at 450 millioner av det ville bli ført tilbake til den tomten, for å sørge for at de rikingene som flyttet inn der fikk så fine områder rundt seg, som ingen andre har I hele Oslo. Det helt utenkelig. Sosialdemokratiet I Norge ville ikke tillate det. Men den måten vi gjorde det på gjorde at de kvalitetene ble tilført området. De 450 millionene for øvrig tok vi da, bare så det sagt, til å utvikle havnen. Men det det elementet. Og så et spørsmål om båten har gått for en konseptkonkurranse for Torskholmen. Det mener jeg den ikke burde være. Den eneste kickstarten jeg ser på havneplanen I dette området, som ville få temperaturen opp, diskusjonen til å flomme, det om man utlyste en konseptkonkurranse for Torskholmen, og hvor kommunen, sammen med den som da på en måte eventuelt får tilslaget, lover å utradere de leiekontraktene som der på en eller annen måte, lover å tilrettelegge for å rive de fantastisk vakre byggene som der, I hvert fall to av dem som utrolig skjønne. Altså, lover å gjøre noe med det. Og hvis du gjør det, hvis du lager en konseptkonkurranse for Torskholmen, så det min tro at den øya der, den så attraktiv, at hvis du får lov til å tenke helt fritt, tenke vekk alle byggene. Ok, det ene bygget kan så da. Men tenke vekk alt andre, og at du på en måte får lov til å tenke utforming, og så sier at arkitekter og investorer kan nå gå sammen om å fremme forslag til konsepter for hvordan dette skal bygges ut. Og det beste konseptet, det som skaper vill begeistring I Grimstad, får kjøpt hele området. Det tror jeg mulig. Jeg tror den tomten så attraktiv at det mulig å få en interesse for dette som vil synliggjøre at havneplan faktisk kan realiseres. Jeg ser at denne delen ikke særlig omtalt I havneplanen. Jeg ser at den ikke høyt fokusert, men jeg ser også, I hvert fall fra kartene fra kommunen og hvem som eier grunnen til syvende og sist, så det kommunen som sitter med kontroll på det aller meste av denne grunnen, selv om de har noen lange leieavtaler.